nesten. Det funket nesten som en ting for Lever Up Stream også. Hallo alle sammen. Jeg er litt sånn forever alone i dag. Lars kommer snart. Rune kommer ikke. Men jeg har laget litt sånne digitale venner på siden. Så at ikke jeg skal føle meg fullt så ensom. Dette er grunnen til at ikke vi bruker webcam når vi er bare en. For det ser litt størselig ut. Men de kommer. Det vil si Lars kommer, og Svensen er her. Så dette blir koselig likevel. Skulle egentlig spille multiplayer i dag. Men vi kan jo begynne med litt singleplayer Shovel Knight. Spectre of Torment. På den Spectre. Den staveknekken, ja. Det er mulig det er veldig høyt nå, det må i så fall komme siden av. Det er sånn veldig, veldig pixel, ikke pixelmusikk, det er ikke det heter, men sånn midi... Hva heter det? Hæ? Litt sånn bibli-boops og bobli-bats. Hvor er jeg fjernkontrollen? Det er til og med litt høyt her. Heldig høy lyd, da skal jeg fikse det. One sec. Sånn, nå er det kanskje lavt. Hallo Lars! Oi, det er lavt. Det er veldig lavt. Hold her. Ja. Jo, det har jeg. Vent da, jeg skrudde ned feil, jeg. Eller gjorde jeg ikke det? Nei. Hvordan går det? Det går bra. Nå er det meg. Det er så lekkert. Så, ja. Hører du kanskje? Nei. Hallo, hallo. Hallo. Det er han, Adaxio. Er det? Ja, hallo. Hører du ikke det? Ho. Det er ikke noe som skal si at ikke jeg får til ting på egen hånd. Nei! Fordi nå tror jeg det er lyd, altså. Det får vi håpe. Ja, det er fortsatt lavt på deg der. Jeg er lavt for deg, Robben. Litt. Det er lavere på deg enn det er på Carl. Det er det. Spillgutten er fortsatt høy, sier folk. Heisan, chat og ko. Sånn. Nå er Lars satt opp 120%, så nå håper jeg han er høyere. Oi, oi, oi. Det er litt høyere hos meg. Ja. Men ja. Jeg tar til deg bøst deg da, Carl, så det blir ikke så lenge. Nei, er du langt unna? Nei, jeg er ikke langt unna. Det er bra. 20 minutter, tenkte jeg. Kanskje? Ja, ok. Det er veldig lavt på deg, altså. Er det bare hos meg der det? Jeg er sikkert via fordi jeg snakker i telefonen. Nei, nå hører jeg deg ikke i det hele tatt. Nei, men da skal jeg prøve å fikse den. Det hjelper hvis jeg går ut vidt. Yes. Men vi kan jo starte imens. En ny profile. Jeg har ikke spilt Spectre of Torment før. Nei, det... Jeg har vel faktisk vidt prøvd den der The Plagues of, vær så god. Ja, den har ikke jeg spilt i hele tatt. Nei, den er fiffig. Jeg har hørt at den er kul. Jeg har bare spilt originalen i sånn 2014-ish. Ja, stemmer. Vi begge spilte vel det når det var ganske nytt? Ja, det tror jeg vi gjorde. Det var en sabla god opplevelse, altså. Det var det, altså. Det var noe av det beste i 2014, synes jeg. Ja. Hallo? Det var litt bedre nå. Hallo! Hei. Hallo, jeg. Ja, det får bli så bra som det er akkurat nå. Hvis ikke så er jeg bare dritig å snakke med dere til jeg er... Ja, du flyr litt inn og ut av... Ja, du gjør det. Men det får gå. Det er ikke så lenge. Sånn er det når man er på 4G og telefon og sånne ting. Da er det ikke så greit. Nei. Nei.
er sant. Men er det noen som har noen forslag til, til name? I chatten, for eksempel? Name? Til navn på figuren. Hva er det du spiller nå? Shovel Knight, Spectre of Torment. Spadeknekkutten. Kanskje et land litt sånn mørkt og edgy? Darkness. Darkness. Hva med... Knife Mac Edgeman. Knife Mac Edgeman er muligens litt langt. Ja. Mup er noen som forslår. Hva da? Mup. Mup. Mup er fint. Hva med, ok, for å kombinere det. Ja. Smørkniv, er det noen som sier. Dark Mup. Muttamix Bubblypots, ja. Muttamix Bubblypots er bra. Good boy! Nei, jeg hadde tenkt å skrive Dark Moop 666, det fikk jeg krav til, så det ble Dark Moop 6. Fantastisk. Ja, det får gå. Dark Moop 6. Yes. Jeg er spent på hva storyen er liksom, i denne her. Ja, du er jo ond da. Det er det eneste jeg har skjønt. Ja. Begynner på samme måte i hvert fall som The Original. But although the land is peaceful, for some freedom is a far gone memory. My god. My god. Spectre Knight, servant to the Enchantress, has been given a harrowing task. She. You must recruit a group of knights and form an invincible order. Og det er han som startet The Order of Mordekaiser. Kult. She. With each member gathered, a treasured keepsake grows in power. Is this too scary? Det kan bli, ja. An artifact that can restore his humanity, but only when his task is complete. Ja, de flasher ut de der random bossene litt, altså. Ja, det kult. Now, he leaves the confines of the Tower of Fate. It's time for the Reaper to pursue his quarry. Dun, dun, dun. Følg med i neste episode av Spectre of Torment. Darkness looms. Fett. Ok, hvordan er han annerledes? Oi, her må jeg bare svare på spørsmål, for her er det noen som ikke har følt meg i timen. Hva? Hell Frode sier Svensen, hvordan går det med Resident Evil 7-spillingen? Vente spett på en anmeldelse fra det spillet. Åja, den har kommet. Den har vært ute ganske lenge da. Ja da, så den er det bare å finne på YouTube. Det er bare å hoppe på. Og leveløpen at youtube.com. Yes. Gleden for lenge. Kanskje dette er en sånn her fortidsparadoks, at han er liksom i en annen tidsrunde, eller en annen... Det er veldig vanskelig å høre hva du sier for meg. Ja, det er det. Ja, fuck det da! Den hørte jeg. Det kom klart fram. Ja. Vi får ta det igjen når du kommer. Ja da. Vi skal holde bekjeftet med å gå når vi... Vi skal se. For dette her er litt sånn, det er litt annerledes, fordi du kan liksom, du kan løpe på veggen når det er sånn brun vegg. Kult. Det er en stas. Ok. Det er lenge siden jeg har spilt Shovel Knight. Hva er den der... Ja, det skal jeg si. Ikke en rød hodeskalle, vet ikke hva det er for noe. Oi, oi. You're dancing with death now. Hashtag darkmoop 69. Nei, det var ikke det. Det var 666. Oi, den var kul. Wow. Fuck det da, punk! Er det noe som sier i chat? Bitch ass punk! Vi så en attack på you! Oi, det var kul mekanikk. Det var det. De er gode på gameplay, ass. Liksom, jeg synes de har klart å liksom... Ha NES-stilen og bare modernisere det så, på sånne små måter. Mm-hmm. Som bare gjør det... Oi, som gjør det litt mer... Oi, oi! Jesus! Han har sånn homing attack. Det visste jeg ikke. Nice. Shit.
litt opp han, Mr. Spektral. Yeah. Jeg synes jo banemusikken hans var en av de kulere. Ja, musikken hans er helt konge. Og han er Propeller Knight, er det han heter? Ja, stemmer. De er awesome. Den er så high energy. Ja. Sånn energidrikk i musikkform. Ja. Yeah. Remy Mac Cookie sier, kom akkurat nå, og sier Switch-grafikken ser skuffende ut, Trollface. Ohoho. Well done, sir. Nei, skal ikke disse pixel-grafikk, ass. Men selvfølgelig, man kan jo ikke bruke det til evig tid, også. Du gir even Owlboy bro, liksom. Ja, det er jo nydelig, da. Ja. Det er pikselgrafikk perfeksjonert, altså. Oi, var det feil av meg å gjøre det? Nei da, det gikk fint. Å nei, det var feil. Hva gjorde de? Jeg gjorde en liten dum. Gjorde de en dum? Jeg gjorde en dum, en såkalt blunder. Oi, se på den, ja. De skjøyt dem selv inn i kanten. Jeg gjorde det. Det er forsiktig, kanskje? Det er helt greit å dø på første brett. Det er ikke flaut. Ja da. Nei da. Det er helt ordentlig. Det er nye mekanikker, da. Oh yes. Oi, jeg får mye greier som ikke jeg vet hva er for noe, men det finner man vel ut. Og så har jeg... jeg liker at liksom... Helse og magic er darkness og will. Oh yeah. Det er fett. Du er... Du er Edgelord, rett og slett. Oh yes, metal. Det er så metal at det bare renner svart maskara ut av evapare. Aha, de taler. Er det Will som er livet mitt, kanskje? Darkness er kanskje magi. Det kan stemme. Får sikkert noen fiffige spils etter hvert. Oh yes. Jeg har forstått ikke brukt så mange knapper, men en ny Crimson Cloak. Red Skulls. Håper Carl skal spille snipperklips, spør Matsu, og det er vel planen? Det er planen. Når så fort Lars kommer, så blir det snipperklips. Ja. Det er kos, det spillet. Litt sånn der parprøve, holdt på å si, hvis man spiller det med kjærester og sånn, men det er veldig gøy. Så må du gå dit da. Ja, kjære, jeg prøver. Men hvis du bare går bort der og la meg klippe deg i hjørnet... Så hadde vi kanskje kommet et sted! Ja. Jeg tenkte at jeg kanskje ikke skulle være her hele dagen. Fadekjæring, hei meg om. Nå orker jeg ikke mer, altså. Det er en pause. Nei, det er veldig gøy. Det er veldig, veldig gøy. Spilte du med Kristine og Charlotte i helga? Ja, jeg så det. Det var artig det, altså. Det var på den gøy allen. Very much. Vi testet full on 4-player, men det kan se på meg litt kaos. Snakker om Solas-treneren. Charlotte er i chat. Ja, hello, Charlotte. Hei, Carlos Svensk, skriver jeg. Tjener frøken. Bjomsnese spør om jeg er i form til saft og svel i morgen, og det er jeg, vet du. Back in action. Jeg har... Nice. Tidligere forrige uke så hadde jeg noe tilsvarende en ganske stygg influensa, så jeg orket egentlig ingenting. Uffa, det er ikke noe særlig. Nei. For sånn tømte en dassrull til snyting i løpet av 2 dager, det er sånn pass ordentlig. Det fine med det er at liksom i tillegg så blir du så sykt fucka i nesa. Ja, ja, ja. Når du bruker så mye dorull. Og helt sånn vilt. Alt er bare vondt. Jeg ble sår på nesa, og så måtte jeg jo nyse hele tiden, men fikk du aldri til, fordi bare nesa ville ikke. Det blir man jo alltid litt grann irritert over det. Ja, litt sånn småirritabel, det er lov det, altså. Det er nesten sånn kniv i siden, spør du meg. Det å ikke få lov til å nyse, når du virkelig må. Det er sant. Det er en mekanikk jeg ikke helt skjønt her. Hva? Jeg skjønte ikke helt hvordan jeg skulle komme meg opp der. Oi, sånn. Så der, ja.
Dette er jo en såkalt blind let's play. Og ja. Man må vel liksom peke og le og sånn. Man må prøve seg litt. Å ja. Have a little fun. Ok. Men er det noe tør jeg gå ned der igjen? Det er spørsmålet. Gjerne ha de tingene, da. Have the things, the stuffs. Give me the stuffs, you know. Ja, yeah, need the things. Ja. Ja. Vil du bare gi meg de, eller? Kan du ikke bare gi meg de tingene, da? De tingene som egentlig var mine? Å, nei! Fuck. Jeg må gi opp de tingene der. Hvordan er det du går på veggen? Kan du gå nedover, mens du først har vært seg på veggen, liksom? Vet ikke. Jeg har ikke turt å prøve, for det er så mange sånne farlige... You were on to something der, altså. Jeg kan gå oppover, jeg kan gå nedover. Shit. Men. Ifølge Arnold Snusk, så har vi Nintendo Switch solgt 1,5 millioner på nesten to uker. Oi, jeg hørte at det har vært en bra launch. Får håpe det. Jeg er en av de som har hatt litt sånn reserverte følelser for Nintendo ganske lenge nå. At jeg er ikke videre kjempeimponert. Nei, ikke over liksom grafikk og sånn, for min del. Hæ? Nei, ikke over liksom tech, nødvendigvis. Nei, altså, det er liksom alltid den der... At de hele tiden skal prøve å finne opp hjulet på nytt igjen. Det liksom... Det funket til en viss grad med Wii-en, synes jeg, men så... Wii U-en var jo en rett og slett kjedelig maskin, bortsett fra et par artig spill. Det var en veldig forvirrende launch. Ja, det at de kalte den Wii U var kanskje det dummeste de gjorde. Ja. Folk trodde det bare var en expansion pack. Ja, som ingen mamma og pappa som vet hva en Wii U er for noe. Nei. Opp der, da. Jeg liker Switchen, altså. Jeg synes den er liksom... Den har litt den der... kvalitetsstempel over seg, selv om det er selv om ikke det er noen moderne 4K-maskiner, liksom. Ja. Det er litt sånn der, det føles som en sånn kul gadget. En sånn dingseboms. En sånn dingseboms som man har lyst på hvis man liker å samle på litt dingsebomser, du vet. Ja. Må si, jeg glemmer litt til å prøve den selv, jeg gjør det. Ja. Det virker som en fiffig leketøy. Oh, yes. En leketøy? Tøy på den stramme, deilige switchen. Ja, den stramme switchen, ba. Ja. Oi. Jeg synes det er veldig gøy at Kristine vurderer å skrive en oppgave om måten vi pratet på i Nights of Bilba. Ja, det er... Da dro jeg litt på smilmånden når jeg så det. Det er en oppgave jeg gjerne vil lese, for å si det sånn. Å, nei! Bare komme frem til at vi prater 90% vrøvel hele tiden. Ja, det er liksom... Kanskje 8 timer med bare piss. Ja. Liksom, det er veldig liksom mye språk... du og jeg som lager stemmer. Ja, mye av det. Liksom der, hvordan analyserer du? Sånn, den deilig stramme Bilba, kos den hele natt, nam-nam. Det blir på en måte... Sjokkerut, katt og nam-nam, dis. Hvordan analyserer du det, ja? Det. Ja, jeg gleder meg til å lese det, altså. Står av deg med liksom professorfrakk og verdedriller i pakka, og etter en god 40 timer med analysering, så kan jeg konkludere at disse folkene er skvattakne gal. Ja. Det trengte du ikke en case study for, jenta mi. Nei, det er et poeng, det. Kristine er jo en ganske dreven lingvist, så det blir kult å lese det. Ja, jeg synes det er litt kult at hun er en lingvist, for det er liksom ikke sånn... Det er ikke et hverdagsyrke, føler jeg. Nei, det er ikke så mange som kan skryte på seg at de har master i lingvistikk. Nei. Er det noe som går i familien, eller er det... Er det liksom flere lingvister i familien hennes, eller er det hun? Nei, jeg tror ikke det er flere i familien hennes. Kult. Oi,
trykker alltid på feil knapp når jeg skal... Det var dumt. Der. Det er noe hemmelig der, sikkert. Ah, det var vanskelig. Ta litt tid og... Komme inn i de nye... De nye kontroller. Ja. Yeah. Der. Det var ikke så lett, den mekanikken der, altså. Må liksom tenke på vinkel og sånn. Hvis ikke jeg har misforstått, da. Er det faen meg matte i spillet, da? Er det matte og algebra, altså? Helskott, du! Gidder ikke det der, der. Orker ikke det her, da? Blir ikke sliten av sånn der i skole. Sånn, og der. Skal jeg bare spille Arikos? Ja. Come on, designers. What were you thinking? Åh, den, hva er det for noe? Game Grumps spiller den der Mickey-spillet. Ja, det er Mickey Mousecapades. Ja, så har han funnet i da en land som bare er en blåkopi, mer eller mindre, av han Angry Video Game Nerd. Ja, liksom mindre charmerende Angry Video Game Nerd. Ja, bare veldig, veldig dårlig. Mm. Come on, game designers. What were you thinking? Oh. Wow, det var nytt. Hva gjorde du nå? Oi. Oi. Sånn terrorpin my shelled steed. Såpass. Og se på den. Nå er du litt foran oss, vet du. Ja. Ok. We're doing this. Terrorpin? Så søtt. Oi, kult. Yeah. Oi, hva er han gjør? Hvis jeg er slått, vet du. Det var veldig mye dialogbokser i Final Fantasy 14, og da ble aksentene og dialektene og engelsken litt mer kreativ etter hvert. Ja, det er liksom noe å overgå seg selv når man først har begynt å snakke tullestemme. Ja. Ja, men det var jo kjempegøy da, å gi disse folk av forskjellige stemmer og sånn. Ja. Jeg ser du har spredt litt møkk overalt. Jeg vil begynne med norsk etter hvert, da. Sant, ja, stemmer det. Stakka Kristine knakker fullstendig sammen av den der penakrym. Jeg klarte det. Det var mye button mashing, men jeg klarte det. Oh yeah! Jeg tipper den der hominga til en Spectre. Den er ganske kjekk. Den er kjekk. Pant, pant, that fighting style, could it be Donovan? But you were claimed by the tower. The tower grows in power each moment. The Enchantress has plans for you, and will grant you what you desire. I won't be led astray. You standing before me means there's hope for the one I seek. I'm glad you're safe, Donovan. Keep your distance. Donovan, I knew, would surely know better than to pursue me further. Det er nok Donovan, egentlig. Hva følte for å si det liksom? Donovan! Donovan McIntyre. Oi, flashback. Litt kult. Spørsmål til Carl. Hvor mange episoder vil det bli i Film i Tull? Bloodborne? Tipper en 6-7, til sammen. Vet du hva? Det er så gøy å se. For han Rune er jo så riktig gira. Han er liksom ikke... Han er ikke interessert. Han er hooked. You fucking did it, mate. Ja, det er gøy, ass. Jeg er liksom, det er sjelden jeg ser Rune så gira på et spill. Det er kjempestas. Det er godt. Det er jo som vi begge har sagt igjen at dette her er jo noe for han. Det har han jo sagt selv også. Mm. Så det er godt å se at antakelsene stemte på en såkalt brick. Yes. Jeg er spent på hvor lang tid det tar før han har spilt hele serien. I hele Souls, liksom. Hva sa? Sorry. Ja, jeg er spent på hvor lang tid det tar før han har spilt hele serien. Ja, før han bare må crunche gjennom alt. Ja. Da har jeg spilt Demon's Souls og alle Dark Souls-spillet. Hva kan jeg spille nå? Nei, nå er det ikke noe mer. Hva? Hæ? Ja, men det må jo være mer! Jeg må jo ha mer! Det må jo være plass til mer! De har ikke hatt tid nok til å lage mer. De sier at det kommer ikke mer Souls-spill. Hæ?
Jeg må ha virtuell kokain nå! Ja. Nei, han må jo prøve den andre veien igjen nå, liksom se... Ja, nå kan du se hvordan det gjøres mediokert med å prøve Lords of the Fallen. Ja, det er sant. Jeg prøvde å begynne på det, men jeg klarte ikke helt å komme inn nå. Nei? Spilte du noen gang igjennom det? Hæ? Spilte du noen gang igjennom det? Ikke helt, bare noen timer. Ja, ok. For jeg synes egentlig at det spillet var ganske kult. Men jeg ble jo ferdig med det på 10 timer, da. Åja, ok. Det var ikke mer, da. Det er jo ganske, unnskyld uttrykket, patetisk for et sånt type spill. Ja, det er litt lite. Jeg har vel aldri klart å runde et Souls-spill på under 20 timer, tror jeg. Nei, ikke første gangen. Jeg tror jeg rundet Dark Souls 2 på 24 timer. Det tok meg et døgn, da. Det er... Det lå rundt der selv. Og da var det jo sånn, åja, jeg gir klipp av 3 bosser, skjønner du? Ja, ikke sant. I'm afraid your scythe will be of no use. Why is that your ass? Sorry, but that's an ancient skeleton secret. Red. Okay. Escape. Oi. Ikke den, nei. Ja, se der, ja. Ok. Dette er expansion til Shovel Knight, ja. Det er bare hva for noe. Spectre of Torment, var det det? Oh, yes. Oi, har du fått spill nå? Ja, det. Fått sånne der boomerang-ting. Boomerang. Boomerang. Boomerang, rang, boomerang. Ja. Følg med om Lars har... Er masse, han ikke gjennom. Oi. Hvor langt ut i skjolden etter dette? Nei, det er vel andre baner eller sånt, ved? På... Ja, egentlig bare tatt første bane og en boss. Dette her tror jeg er en slags hub. Sånn tutorial training, vær så god. Åh, så der, ja. Du prater mer om det. Welcome back. If you ever miss any wisp chests, I can summon their content. Huh. Kult. Okay. Find a wisp. Åh. Dette er et koselig skryt fra Arnold Snusk. Level-up-gjengen vet hvordan å skulle underholde oss som kunder og stolte gamere. Det er noe helt annet enn andre spillere med. Ah, tusen takk. Sånn er hyggelig. Det er veldig koselig. Oi. Her kunne jeg spilt Go-Opet med Lars. If you have an amiibo, I can transform it into a fairy companion. She. You would like me to summon some fairy fun for you? Altså, Madam Meeba! Vi ser hva som skjer. Boopity-boo, what shall we do? Summon. But you haven't scanned an amiibo. Ja, ok. Jeg skulle gjøre det først, da. Yes. Boopity-boo. Det er en amiibo. En Wind Waker-link. Ja. Yeah. Se hva som skjer. Tyrell spør om hva min neste anmeldelse er. Det vet jeg ikke. Om klassikerinnslaget mitt kommer først, eller om... Det er et annet spill, det er jeg usikker på. Men... Ja, du nevnte jo at du jobbet med noe i går. Ja, det stemmer. Det blir gøy det, altså. Jeg tror det blir... Jeg putter mye tid, i hvert fall. Det gjør jeg. Hei. Hva må jeg si deg? Bruker jeg opp Darkness på å bruke den boomerangen? Om jeg ser frem til Snake Pass, det vet jeg ikke hva det er for noe. Snake Pass? Snake Pass game. Hva i all verden er dette? Det så jo søtt ut, men... Physics-based puzzle platformer, det er hvor du fungerer som slange. AC? Bare ærlig frem.
What is this? Oi, se på huet. The Big Black Mirror. Black Mirror. Jeg har en bra serie på Netflix. Noen takker angående hva John Tron driver med på for tiden. Vi tok det vel opp så vidt i går. Gjorde det. På privatstream. Yes. Jeg var jo helt ny til dette, så det var jo veldig, veldig dumt, veldig teit. Det er det. Synd. Jeg kommenterte det litt på Twitter i sted, og la inn litt linker til litt andre YouTuberer som jeg liker veldig godt. Ja. Men ja, det er trist. Det er jo først og fremst det jeg tenker om det. Det er jo veldig, veldig synd, fordi fyren er jo... Han er jo et komisk og teatralsk geni, sånn sett. Ja, han har liksom vært min store helt på YouTube i mange år. Ja, det var... når jeg først skjønte at det var noe liksom sånn... spillanmeldelser, komediegreier på nettet, gjennom Angry Video Nerd, så var det liksom det som traff hardest. Og så kommer JonTron og mer eller mindre bare spiker de kista for hva jeg synes om sånn type humor. Og underholdning. Det var liksom bare helt korrekt. Men hvis det viser seg at han bare er et nek, da, så er jo det litt synd. Det er det. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal tro om de uttalesene. De er ganske drøye. Ja. Men, nei, jeg vet ikke. Det er egentlig bare leit, synes jeg. Jeg blir litt sånn deppet av det. Triste greier, det er det. Det er det, altså. Unødvendig. Oh. Nå er vi på Plague Knight-banen. Oh yeah! Kan jeg hoppe over her, eller? Ja. Går det han? Ja da, det går. Mr. Explodatorium. Explodatorium. Det er fun fact. Banesangen til Plague Knight, og banesangen til han Treasure Knight. Heter han vel, ikke det? Jo. Jo. Undervannsknighten. Begge de sangene er jo laget av hun som komponerte de originale soundtracksa til Megaman. Oi, er det det? Ja. Ass. Det er ganske kult. Ja. Megaman-musikken er jo konge. Den er det. Det er the epitome av kjempebra spillmusikk. Oh yes. Jeg synes den er det ene fra... Hva er den heter? Darkman. Fra Mega Man 5, tror jeg. Den er sykt bra. Det er liksom... en av favorittene mine, sånn i tillegg til de som alle digger. Skal vi se Darkman Stage. Du kan egentlig hete Darkman i spillet, det er Proto Man egentlig, men... musikken heter Darkman en eller annen grunn. Ja, den var... erketypisk, sånn fin Megaman-musikk. Ja. Yeah. Med en rask beat og en sånn fin melodisk synth. Ikke sånn pipedritt, men... It's just pretty, you know. It's very pretty. Thank you very much. It's a very nice. Yes. Oi, det var ting som skjedde. Ja, mange spørsmål. Skal noen i Level Up anmelde Friday the 13-spillet? Det kunne jo vært moro å lage en sånn video på det. Der vi driver og tuller og styrer, sånn som vi gjorde med... Hva var det for noe? Var det Prey? Nei, det var det ikke. Ja, hva var det for noe? Det spillet i hvert fall, det var en var en raid boss, og så var resten et sånt hunteteam. Var det det igjen? Ja, den var hva for noe? Oi, hva skjedde der? Hello? Lars, oi, er det der? Ja, nei, Lars appeared. Nei, det blåser noen fyrt, kan du gi meg nøkkelen her? Ja, du er utenfor? Ja. Ja, jeg kommer. Greit. BRB i stream. Always. Da kommer Lars Senpai også. Hurra!
blir det action. Kan vi dra vekk detektiv Storm Lars? Ja, vet du hva? Nå får vi komme et lite inside-scoop, da. Contrary due to popular belief, så faktisk det bildet av Lars som på stream, det ikke den ekte Lars. Nei. Ja, dere fornarr ganske lenge. Det var det. Ikke min. Han satt ikke bare veldig stille. Nei, det gjorde faktisk... ikke Rune heller. Nei, det var faktisk et sånt Photoshop-manipulert bilde. Ja. Der Lars detektiv. Ja. Og Lars heller ikke detektiv på ordentlig. Nei, han ikke det. Så beklager, Level Up-serien. Vi har lurt dere. Vi har bedratt dere alle sammen. Vi veldig lei oss for det, altså. Lurt dere opp i stry. Eller? Nå har Lars ankommet. Hurra! Jeg skal prøve ikke dø her. Nå er det storm i vannglass. I chatten her. Var det en som skrev, herregud, level-up-gate. Nei, det var mye av meg også. Vi bare tok det bort nå. Jeg var litt sånn alene i dag, skjønner du, i sofaen. Så jeg måtte bare fylle på med litt venner. Ja. Fylle på med litt venner. Oi, det var dumt. Hæ, gjorde du ikke det? Var det det? Uff da. Da kan folk bryte seg inn her i natt. Det fint. Ja, ok. Bra. Rune i Arnhem, det han helt sikkert. Han kanskje det, altså. Pale blood will guide his way. Ja, nei, det var noe familiegreier. Han skulle lage mat for en haug med folk. Ja, familiegreier, ja. Litt familiegreier, vet du. Ja, skal jeg til Arnhem, han tenker jeg. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Han kan prøve, lurer ikke meg. Ja, i Arnhem. The other family. Ja, jeg har satt den opp til deg. Det ser kanskje ikke sånn ut, men den funker, men... I know. Jeg hadde bare et stativ, så vi lagde det til. If you didn't get her done with enough duct tape, you haven't used enough. Exactly. Oi. Er det deg, ja? Vet du ikke om jeg kan stole på folk med falsk detektivhatt, sier Norman. Hva for noe? Norman sier han vet ikke om han kan stole på folk med falsk detektivhatt. Nei. Det et poeng, det, altså. Det kan jeg. Det var Lars, vet du. Nei, det jeg, vet du. Hello, der jeg på mikken. Det var veldig sånn... Ja, du må sitte litt sånn funky for at det skal funke. Flytta litt, det. Ja, det kan du gjøre. Svensson, Lars, Carl, hvor raskt deres raskeste gjennomspilling av Bloodborne? Det ikke mange timene, det, altså. Nei, jeg har ikke tatt tida noen gang. Du hadde gjort sånn der fast run på det, jeg. Nei. I hvert fall ikke tatt tida på det. Jeg tar meg liksom alltid litt sånn god tid og bare slapper av og koser meg. Oi. Skylder deg. Var ikke lov å bruke den der tingen din. Jeg ikke har valgt den, kanskje. Det var det. Sånn. Og du har... Det var ikke så god. Det kunne vært bedre lyd enn det. Jeg bare kommer meg til... Dette er bossen. Nei, det er det ikke. Det er ikke bossen. Han går over til Snipperclips. Har du spilt den nå, Lars? Nå. Åh, det er gøy. Jeg har ikke noe spilt. Nei, du har ikke det. Jeg bare nevner det. Jeg tenkte liksom kanskje du hadde vært med på den turen, men du var ikke det heller. Nei. Herregud, det den minste kontrollen. I know. Hva faen? Hva søren klippet? Hva i all verden? Ja, forresten. Har du en mikk som gikk? Hallo, Rune! Men, Hallo, Rune! Hei, Rune! Hei, Omar! Jeg har ikke egentlig det. Nei, men det er samme med det. Men det er egentlig, du skulle si, at det er den... Det er kanskje den dummeste utsangene, der det var oppe-nede. Ja. Altså, det skjønner du, var det... Hæ? Det var oppe-nede, ja. Jeg vet ikke om det er god norsk, egentlig. Nei. Internett er nede oppe. Ja.
Beklager at jeg kom litt sent. Datteren min har akkurat lagt seg. Så bra. Jeg kom nettopp selv. Tror du det? Jaha. Ja, til Karl. Åja, oh, så du var litt sent ute du også? Ja, jeg satt og var litt sånn alene i starten. Ok. Men Svensen har vært her da, holdt meg med selskap, så jeg er godselig. Bra. Jeg har vært moralsk støde. Godt, godt, godt. Alt vel? Ja da, det går fint her. Går det bra med dere? Veldig. Kult. Det går unna, Gunnar. Ja, du skriver i chatten, Rune har kommet inn fra Jernheim. Rune rapporterer fra Jernheim. Hva får du den her? Vi kom frem til at dine family doings elsewhere var med din andre familie i Jernheim. Ja, nettopp. Drar man. På onsdager så er datteren min på sånn musikalkurs, og det varer en stund, så da ligger hun seg litt senere enn hun pleier. Ja, riktig. Jeg kunne forstått å komme på. Jeg bare... ja. Kommer inn, og første dør er ødelegge switchen. Hele konsolen. Ja, jeg er litt sånn bitter for at jeg ikke har, så jeg bare... Ja, bare... Ok, så, test. Se på switchen din, Karl, og så bare ødelegger hun. Oi, jeg mistet den. Uff. Oi. Det var ikke meningen det, altså. Dette her begynner å bli vanskelig, så kanskje vi bare skal bytte spill. Det er vår nest siste checkpoint, da. Herlig bilde du har lagt ut på streamen, Karl. Ja. Ja, sant. Det var en Lars der oppe på andre siden. Kanskje tar vi ikke Rune nå som Rune er her. Rune er i eteren. Ja. Mm. Hellefronten spør, hvordan, Rune, hvordan klarer du å snakke med, uten å bevege munnen? Ja, kanskje det? Ja. Karl har glemt å legge til på sånn der sånn spekterfilter opp på Rune. Han er egentlig ut i etteren. Åja, ja. Masse godis. Det er ikke noe. Der, oi. Der Rune, og så er det i veien, og sier skjermen, Lars! Hva er det challenge, Karl? Jamen, Lars. Du har litt utfordring. Jamen, å. Hvor ligger Jarnum? Jo, altså... Sted Gud forlot og fanten ikke ville ha. Ja. Følge en norsk spilljournalist, så heter det Jarnum. Jarnum, ja. Jarnum, ja. Jeg liker at du fortsatt er litt sur på grunn av det. Ja, men det er litt sånn, hverken du eller jeg skjønte hva det var. Nei. Fordi uttalesen var helt sånn, hva er det? Og så bare, ja vel. Nei, jeg er ikke sur. Jeg synes det var litt morsomt. Ja, det var litt morsomt. Og det er litt morsomt, det skal, for det er bare sånn her, ja. Alle sier Jarnheim, men det er greit. Ja vel. Dere har kanskje diskutert det på streamen allerede, men dere har fått med dere den nye samlepakken til Capcom. Ja, det har vi ikke snakket om, men det er kult. Samlepakke? Det er Capcom Disney Afternoon samlepakke. Oi. Yes! Det er liksom DuckTales og Chip 'n Dale og diverse. Oh. Chip 'n Dale. Jeg skal ta altså, det er... Chip 'n Dale, Rescue Rangers 1 og 2, DuckTales 1 og 2, Darkwing Duck og Tailspin. Nice! På spillet? Ja. Ikke på streamen, tror jeg. Jeg satte meg ganske... Chip 'n Dale er veldig kult. Mm. Oh, Jesus, det er treene! Alle spillene er 1080p HD-support. Nye modes. Er dette som er Boss Rush og Time Attack. Nice! Det vil være en rewind feature. Jeg har fortsatt ikke fått spilt et film. Det er ganske fett. Jeg vet. Dette er den nye delsen. Kom ikke det til noe av de siste utgivelsene av Mega Man også, en sånn pakke? Jo, så Mega Man Anniversary Collection eller noe sånt. Ja, da var det vel noe som Rewind-greier, var det ikke det? Mulig. Eller har jeg drikke i maling nå? Jeg ikke. Men det er mulig om du har drikke i maling, altså. Jeg husker ikke om du har drikke i maling. Husker, jeg kan ikke huske om du har drikke i maling, Jesus. Det ble spurt i chatten om... Jeg kan jo si hvem som spurte også, sånn at ikke vi... Oysor 10 spør, er det til Nintendo Switch den pakken? Det er det ikke. Det er PS4, Xbox One og PC. Ja. Ja. 18. april. Ja. Hvordan er Switchen å lage spill til, sånn hardware-messig? Det er jo en PC det også, er det ikke det? Ja, det blir jo det. For Wii U'en var vel et helt mareritt å lage til, var det ikke det? De spiser hverandre. Ja. Det synes jeg ikke, men det var veldig... Ja, det er en sånn liten... Out together. Er du klar? Hvordan er det?
Nei, hvordan er det? Ja, han Joey... Åh, herregud, det er det. Cut out. Oi, håper ikke det var ut. Den var søt! Ok, dette er liksom det vi skal bruke. Vi spiller Snipperclips. Fantastisk søte figurer da, det må jeg si. Ja, det er det. Det er altså den minste kontrollen jeg har hatt i hendene. Det er ikke bra for arbeidshender, de der kontrollene, tror jeg. Dette er jo helt sjukt. Oi, hva gjør du nå? Kommer musikk. Ja, jeg har chatten der, altså, hvis du ser den. Jeg har for dårlige briller på Pair 2 Joy-Con Controllers. Yes. Hvordan preparer jeg? Tror du at det kommer et nytt Smash da, til Switch, eller blir det bare en ny port av det gamle? Det er et spørsmål. Kanskje de porter Melee? Eller at de gjør noe et eller annet med Melee, noe classic something something. Det kan fortene. Og så går det en 2-3 år, og så lager de et nytt Smash. Kanskje. Ja. Han, hva er han heter igjen, han bak Smash? Sakurai? Det er Sakurai det, han Kirby-mannen. Han har jo ikke lyst til å lage så forferdelig mange mer, har jeg skjønt. Nei, jeg tror han blir litt sånn deprimert hver gang han må lage Smash. Ja. Det er når du har perfeksjonert en formel, også et spill, og så skal du liksom lage det bedre, og så har du bare masse fans som klager over at det ikke er like bra som Melee, og så... Ja, sant. Skal vi ta det vi har tatt fra før, eller skal vi ta noe jeg ikke har tatt? Og Melee altså, som er... Altså, hva er din educated opinion? Ja, min educated opinion er jo... Ja, nei, vi kan... At jeg kommer til å tape uansett, hvis dette er noen challenge. Nei, dette er Coop. Det er Coop. Vi er venner, ja. Men vi kan det sier du nå. Med, ja, vi kan begynne med noen sånne små mini-challenges. Ja. Vi er venner, altså. Jeg sverger. Jeg lurer på om PC-en min lever, men nei. Ok, da er jeg den gule, Lars. Du er den gule, jeg er den... Er den røde? Hvis du... Ok. Men hva skal jeg gjøre? Vi skal lage den formen der. Det er hopp. Det er klipp. Hva gjør jeg? Åja. Hvis jeg liksom, ok. Kan du rotere med de der skuldertingene? Med skulderen. Zipp. Sånn. For det jeg må gjøre da, er at jeg må egentlig bare klippe deg. Sånn. Hvis du... Hvordan skal du få til det? Sett deg ned på knærne litt. Hvordan gjør du det igjen? Nei, det er feil. Bare nedover liksom. Sånn, sånn ja. Så er det bra. Ikke sant? For da kan jeg gjøre sånn. Bare... Ja. Oi. Ja. Ja, ikke sant? Ja, øya mine er fortsatt meg, liksom... Og som jeg gjør det på deg, ja. Ja, hvis jeg gjør sånn, så kan du liksom dukke ned og klippe meg. Absurd. Nei, vent da, det er ikke sånn. Det er den du skal ta, den der som er utenfor. Der. Da må jeg gjøre sånn, da. Ja. Sånn, ja. Og så kan jeg gjøre sånn. Se, han bare... Og så må du... Du må ned. Må jeg det? Ja, det må jeg. Ja. Nei. Og så klipper jeg med... Nei. Den lengst til høyre. Der, ja. Det gjør det vondt. Åja, du gikk tilbake til det som du var, du. Nei! Hvorfor gjorde jeg det? Det er en knapp som gjør det, ja. Vent da. Vi fiks. Goddammit! Den knappen må jeg vite hvilken knapp er. Det. Sånn, ja. Ok. Sånn, så kan vi redde oss. Nei, hvis ikke dette her er Game of the Year. Altså... Vi lagde en ja. Se. Ja, bare skjønt deg. Ok, greit. Hvordan rosa og gul blir grønn, det har ikke jeg lært. Nei. Har vi operert på noen jeg ikke har tatt? Bare sånn som vi er hus. Ja, det er greit, det. Er dette alt vi skal gjøre? Dette er snippet. Er det alt det er? Ja. Ok. Det er en del gimmicks, da. Og judging. Her, hva skal vi gjøre her? Make the cut. Tre? Ok, skal vi lage det mønstret der? For det er ready go, du går ikke på tid, gjør du det? Nei.
Men hvordan skal vi klare å gjøre det her? Du har ikke det. Ja, vent da, vent da. Oi, hva er det der for noe? Hva skjedde nå? Prøv å gå ut. Nei. Denne skjønte jeg ikke, altså. Hva er det? Det er veldig gøy å bare høre dette her, og ikke se. Ja, altså... prøv å gå ut. Ja. Men det er et eller annet vi mangler, for vi kan ikke lage formen med bare oss. Ja. Ja, altså hvis du står sånn, så ser du at det er jo feil nede her. Ja. For det er en liten bøy på... Ja, uansett så går det ikke. Er det reset-knappen? Det til venstre der? Ja, sikkert. Ja, det er det. Men er det ikke noe annet vi... Jeg vet det pokker jeg, så vent, jeg kan... Kanskje vi kan klippe den? Kanskje det kan... For det er bildet av en saks der. Ja, det er det. Dere kan jo klippe toppen av hodet deres. Det der går an... Ok, vent da. Vi må klippe den der, da. Feil nå, eller? Det blir i hvert fall feil. Hva? Jeg må jo klippe deg for... Vi må klippe hverandre for å lage de andre formene her. Tror jeg. Ja, det, så det var nesten. Bare gjør det litt bedre. Ok. Jeg har en idé. Ok. Klipp av rumpa mi. Sånn liksom? Ja. Klipp av rumpa mi. Der? Ja, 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 sånn. Ok, jeg tar. Og den der også. Ta den siste biten. Sånn. Ja. Ja. Og så liksom... Ja. Så. Hva er det nå? Hva er det nå? Det er alle siste trikkene, når de driver og klipper hverandre. Ja. Det er ganske søte, de der. Ja, det er jo... Det er festlig. Det er, ja, det begynner da. En på noen gang. Klarer å ta de siste små der, du? Ja. Fader, du er et geni, Lars. Klipp av rumpa. Fy fader, jeg skal ha gjort dette før, ass! Det er jo det ditt, når det var... Robot og robot. Eller noe. Et. Hashtag pro. Hashtag OP. Du gikk 5 av 5? Eller var det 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 var? Jeg vet ikke hva det var. Ah, ja, ok. Cage free. Dead Eyes Don't Cry spør om dette er noe for barn, og det er det jo. Det er jo utrolig mye sånn seksuelle innuendo det er i Disney-filmer og sånne ting. De får jo ikke med seg den biten. Nei, det er sant. Det er veldig, veldig koselig for barn. Oi. Check me out. Oi. Åpne den der. Vi skal åpne den der. Med den nøkkelen? Ja. Kanskje hvis vi gjør sånn. Der ja, ok. Og frakten bort. Sånn ja. Vent da. Jeg skal... Yeah! Nice! Teamwork. Ok, så går vi opp der da. Ja. Oi, jeg skal bare få den ut av hølet. Sånn. Det jævla smøgge uttrykket på andre øyne der. Men hva, vent da. Ok. Å, nei. Oi. Shit, nesten. Kanskje hvis jeg... Oi, sorry. Jeg står på deg. Du klippte meg. Jeg klippte av hodet ditt. Der! Yeah! Flawless. Så mye ansiktsuttrykket når han fikk den gardinen i hjørnet. Å, herregud, så som han kom. Ditt crew. Hun fikk en liten orgasme. Ja, de får sånne små... Å, noe til. Sikker på at jeg har gjort veldig med vilje. Ok, nå skal vi få den der ballen helt bort til bilen. Og ikke dette ned der. Ok, klipp meg, vent da. Klipp meg der. Oi, det var for mye. Ja, det var... Tok for mye av sjelen min. Der. Oi, nå har du fått det skje. Nå, tenker jeg. Hvis jeg gjør sånn, da kan du dytte den der kula. Ja. Og så hopper jeg en. Sånn er det. Det kanskje jeg må hjelpe til. Ja, her må du løfte den. Ja, ok.
er jo... Nei, det er sukk. Oi. Oi, nei. Sånn, ja. Og så må jeg... Oh. Yes! Men du skal... Ja, du skal bort der, ja? Ja, jeg skal ikke ned i hølet. Ok. Hvis du så gjør sånn... Ja, ok, så kan jeg... Nei! Jo, jo. Nei! Bra! Jeg er ikke pro. Kom igjen! Og så ned. Å, og ned der. Oi, da må jeg flytte meg. Å, fy faen, dette her var jo... Dette her var jo easy pickings. Ja, ja. Jeg er god, ass. Å, der er jeg. Likte den der skjea vi lagde. Fish splash. Sikker det spillet her? Veldig. Snipper clips. Du så prikt det der er gøy, ja. Altså, dette her er laget for barn. Den kontrollen? Ja. Jeg synes den fungerer fint, jeg. Det? Ja, jeg kan si det. Og bare... Chill og spille. Den der så bedre ut enn denne her. Ute, du kan prøve. Jeg kan bare se hvordan den er... Nei, kanskje ikke. Nei, det er plassert litt forskjellig bare. Det er jo litt sånn sammentrykt, men det er ikke sånn... Ja. Taker meg ikke, liksom. Oi. Vi hever fisketingen. Hva er det vi skal? Oh, ja. Ja, det er ikke. Det skal en rosa og en grønn fisk i den der nedi der. Ja, ja. Du må prøve å fange de da, på et vis. Oi, der var det en grønn. Oi. Mm. Ja, hvordan gjør vi det? Får vi de grønne? Ja. Hvorfor blir det sånn... Der hvor vi går, ser du det? Ja, for at ikke vi kan dette ned, tror jeg. Ja. Kan jeg liksom... Kan du hjelpe meg? I bassenget, kanskje? Jeg kan prøve. Å, oi. Ja, ok. Ok. Hello. Hvis jeg nå... Du kan heve den rosa nå. Ja. Sånn. Ja. Ja. Litt. Men nei. Kanskje jeg må være liksom lukete? Kanskje jeg må snippe deg først? Ja, det må du kanskje. Det heter snippeklips. Snippe først. Nå er jeg støkk. Jeg tror det er det, altså. Ja. I'm stuck. Oh, nei, jeg følte jeg var liksom... Hadde vært sånn, og så bare den veien, da. Så det var ja. Perfekt. Jeg har ikke tatt plastikk til dette her. Sier at teipen ikke er robust. Captain Scruff har spurt en del ganger om det er noen som skal lage en anmeldelse av Mountain Blade Bannerlord. Jeg vet ikke engang har fått en release date, men jeg har svært nysgjerrig på om dere kommer til å anmelde det. Ja. Det er vanskelig å svare på stand på. Ja. Ja. Det vet vi ikke enda. Ikke det her er litt sånn... Vent da, jeg er her, jeg er den ene. Jeg er den ene. Kommer der. Det er en overblikk. Overlever ikke lenge uten vann den. Yay! Det var en. Like a pro. Har lyst til å gjøre meg til et farlig våpen. Hvordan skal du gjøre det? Ja, kanskje hvis du klipper meg... Da. Sånn. Yay. Ok, jeg hopper igjen. Nei, sånn er det hopper, ja. Så det. Vent da, hvis vi hopper samtidig. 1, 2, 3, hopp! Nei. Nei. Da. Ok, vi må være den andre vi skal... Den. Er det den grønne? Ja, den grønne runde. Ok. Men da skal vi sikkert ikke ha den blå den der, tror du ikke det? Kanskje, kanskje. Da. Jeg tror vi får feil hvis vi får med de også. Sikkert. Nei. I'm just guessing, but... Hva gjør den i toppen? Nei. Der, ok. Raise me. You raise me up! Åh, perfekt form. Da. Jeg må passe på at ikke lytter den for langt. Den bare... Det var det eneste streamen manglet nå, det var Josh Groban. Yes. Og... Nemo go home! Yeah! Ja da! Great work. Ja, det er jo litt... Princess power up! Vi må ha tre diamanter. Princess. Diamonds for the princess. Kista lurer på om vi kan snakke litt om John Tron-saken. Det har vi lyst til å bruke kvelden vår på, har vi ikke det? Vi nevnte det litt i sted. Ja. Super lyst til å prate om det, kjenne. Nei.
Du kan kanskje si litt kjapt hvorfor du ikke har så lyst til å snakke om det. Det er... Ja, da snakker jeg om det, men... Skal jeg si hvorfor ikke du har lyst til å snakke om det? Nei, altså, grunnen til at jeg ikke har lyst til å snakke om det, fordi jeg... Nei, bare skjønn nå. Jeg trykte på feil knapp. Blir litt deppet av det. Jeg har liksom digget fyren i mange år, og synes det er kjipt at han liksom har uttalt seg ganske drøyt om enkelte ting. Mm. Fått en meltdown, da. Han har jo vært til forbilde ganske lenge. Ja, liksom det. Det var jo han mer eller mindre som ga meg lysten til å i deltatt prøve noe sånn her. Altså, du skal få hun til å gå dit, da må vi klippe, nei, liksom... Nei, ja, det går. Oi, ja, shit, han der, ja, er sikkert, men, farlig. Ja, nettopp, han kommer til å ta ut. Shit! Var det... Ja, ok. Det var det. Greit. Hvis du klipper på skrå ned, og så skrå opp. Ja, hvis jeg bytter han. Sånn. Oi, du skal... Shit. Jeg tror skrå ned og skrå opp. For da unngår vi han, fordi det er diamond der. Ja, det er sånn, ja, sånn venter jeg. Da... Det var feil. Sorry. Ja. Ok. I get what you're saying. Vi har vel allerede kronet kongen av snipperklips, men nei da. Du er naturlig god i snipperklips. Klipp champion. Ja. Ikke klipp høy i han. Kanskje du må gjøre meg til. Gjør det. Slank meg. Sånn, eller skal vi... Ja, litt mer, sånn. Fader, det er feil knapp! Sånn. Vent da, du har en sånn, nei, liten sånn dust der. Sånn, bra for å ta opp. Disney-pakka heter The Disney, skal vi se, Disney Afternoon Collection. Det var Hurra meg rundt 82 som spurte. Flott nick for øvrig. Mm. Fine. Hæ? Mikken skline. Jeg hadde egentlig satt den ganske i sted, altså. Ok, her. Tror du ikke det går? Jo, det her? Tror jeg går. Oi. Så hvis jeg står her da, så kan du hoppe opp på meg. Jeg må ta den veien. Og du må den veien, ja. Ok. Oi, kanskje du må snu deg opp. Sånn på høykant. Hva er det? Oi. Å! Oh. Nei! Du bommer på den! Bommer the princess! Da. Hjelper du? Kan du hoppe da? Kanskje hvis vi går den andre veien? Oi! Oi, pff, begynner jeg å gå da! Hopp, princess! Kom igjen! Det var veldig close da. Det var liksom bare... Vi burde fått for den, synes jeg. Kom igjen, liksom. Ja. Må vi rise det da? Ja. Ok. Da gjør vi det. Take two. Åh, den musikken som var da minner meg om et eller annet. Ok. Ja, 18. april kommer Disney Afternoon Collection. 18. april. Ok. Tror du det blir for mye hvis vi klipper her? Ja, hvis vi klipper... Nei, kanskje det går. Nei, liksom. Right. Det må gå. Right. Ok. Jeg tar den opp sånn, da. Åh, det er minnet meg. Er det ikke Mario... Okay. Det, Mario 2? Mario Land, liksom. Super Mario 2? Ja. Mario 2. Ja, og så bare bort her nå, så er vi... Er det gull? Dette må jo gå. Dette må gå. Der, sånn. Så. Shit. Jeg fucka opp. Vi prøver. Men. Åh, ah. Så hun satt fast, men hun bare sto og litt sånn. Ah. Ja, dette ned nå, vet du, så er jeg sikker på. Oi. Der, ja. Jeg er litt redd for at jeg ødela det. Ja da, nei! Vent da, eller vent da, kan jeg... Kan du løfte? Nei. Nei, jeg kan ikke. Dammit!
Ja. Ja, vi kan gjøre sånn som du sa. Var det der du tok inn? Ja. Jeg tenker at hvis vi liksom... Hvis du klipper... Max er verst. Nei, så... Klipper sånn, ja. Sånn at du får en liten hoppakke opp. Ja, sånn kanskje jeg må det. Liksom... Kanskje jeg må enda tynnere. Du tynnere? Ja. Nei, det går det. Der, ja. Altså, nei, du stod perfekt. Gå litt tilbake. Ser du nå? For nå får du den akkurat lille kanten der. Litt der, ja. Der, ja. Litt til. Ellers får du sånn liten... Sånn? Der, tror jeg. Okay. Jeg har trua. Okay. Og så kan jeg eventuelt, jeg bare... Ja, oi, da klippte jeg deg. Ok. Ja, da får ikke jeg klippt, eller gjør jeg det? Den der toppen der, så ikke hun krasjer i den. Ja, sånn er det. Da er det bare den delen. Ja, det klarer du. Det er bare sånn, jo. Oi, bare ikke jeg slipper. Ok, prøv der. Jep. Yes, da prøver vi. Gud, beautiful. Oi, jeg klippte der. En. Oi. To. Oh yeah. Dette må gå. Come on. Skjønne noe annet. Come on, lady. Oi. A little old lady. Little... Oh, hun sitter fast! Fortrangt. Vent da. Nei, fiks. Sånn, tror du ikke den går? Jo. Det må gå. Da må vi slanka litt. Å. Oh. Seriøst. Jo, hva? Må... Kom igjen. Kom igjen! Ja. Kom igjen! Åh, yeah! Det tok hvor lang tid? Nei, fy fader! Fem sekunder! Hvordan får du den til å snu når du går tilbake, da? Hæ? Det, kanskje hvis du tar den der... Den der dutten? Den edgen. Men får vi reset oss? Ja, det er en knapp for å gjøre det. Hvilken knapp er det, da? Nei. Du har den, det er den. Hold din da. Åja, right. Ok. Da, jeg må kanskje gjøre sånn bedre. Ja. Så hvis du setter deg ned. Da. Der da. Ja, du har noe der. Jeg har en liten tust på deg. Ja. Men nå er spørsmålet, hvor er alle diamondsa? Åja, det er kanskje bare de tre. Ja, jeg tror det er bare de tre. Ja. Er det noen andre enn meg som synes det er litt... ...det temaet her? Kanskje. Var det noen som så seg enig i det i chatten? Var det? Fuck. Skru ditt opp! You fucked it up, Carl! Nei, fucked it! You fucked it. Nei, vent da, så her. Hvis du... Nå står jeg bare og ser på. Hvis du står på meg, så er det lettere. Ja, det kan være. Det er bedre. Oi. Beveger du deg nå, så bare... Nei! Det er jo litt av moro, ikke sant? Sånn, ja. Hvis du klarer å liksom gjennomføre... Ok. Der. Du må klippe litt av sånn, ja. Sånn. Ok. Let's move. I'm gonna move. Vent da, kanskje det er litt lavt, ja. Der. Sånn. Okay. Ja, litt skråelig til. Sånn at hun... Eller vil du klippe rett oppå der, kanskje? Det der går fint. Ja. Så tror jeg vi må få henne opp dit først, og så kan vi klippe resten. Ja, det kan være. Ikke sant? Det... For hvis du klipper høl der, så detter jeg bare rett ned. Ja, stemmer. Ok. Ja. Ok. Ups, det er feil. Det er også wrong way. Sånn feil vei. Ok. Hvis du går litt... Ja, det er jo... Det var smartere. Det var jo mye bedre, at du ikke tenkte sånn, på det før. Okay. Ok. Ok, da. Da blir liksom dagen vei til der. Åja. Du...
Ja, men da må vi få den tilbake først. Ja, kan vi ikke bare lage den? Ja, det kan vi jo. Jo, sånn. Lage vei. Tror du det går? Ja. Ja, klarer det. Ja, kanskje. I døra falling damage. Oi. Damage. Oi. Dette klarer vi. Yeah! Woohoo! Fadig! Fy fadig! Shape match. Det er Joy-Con like. Han bytter det. Nei, det går bra. Jeg skal overleve. Oi, sjekk her da. Ja, vi må lage noen der rar. Den der blir jo ikke så vanskelig å lage. Nei, vi må bare lage den der formen der. Ja, det klarer vi. Herregud, dette er... Hele verden ser på deg. Ok. Hele verden, faktisk. Ja. Ja, for hvis jeg liksom står... Hvis jeg står sånn... Mm. Og så klipper du til der, hvis ja. Det går nå, da. Ja, det går. Det var smart. Sånn. Ja, hvis du bare... Ja... Erik. Å, det er innenfor. Jeg er sikker. Ikke sånn, han driver jo ikke med sånn der arts and crafts, okay. Så kanskje det var litt mye. Oi, hva gjør det? Nei, oi, se, jeg har en sånn liten rosa... Oi. Vil si at den ikke teller. Det funket. Den var easy! Den var veldig lett. Heart allergy. Er du allergisk? Ja, jeg er jo mid-allergisk, så... Efter andre bort er alltid like gøy. Grøtest. Ja, det er nok ikke så lenge siden jeg støvsugde, altså. Går bra. Okay. Ja, den har sånn søt vibrering. Ja, det er sånn det. Sånn innrømme. Det er HD-rum. Ja, det er det. Vi kan bytte til One to Switch etterpå. Jeg vil gjerne prøve det. Ja, jeg har kjøpt det. Har du det? Nice. Jeg er så vanskelig å bytte til det. Ok, hva er dealen her? Jeg vet ikke. Hva er den tingen der oppe, da? Den der, den der? Flere ting. Vent da, prøv å lage meg til noen krok, eller kan du høre på det? Det var en? Ja. Kan du lage en krok av deg? Kroker jeg. Ja. Det. Sånn. Så kan du stå på meg. Skal jeg stå på deg? Ok. Jeg liker at jeg har på støvletter. Ja. Åja, vi må heve hun opp til det hjertet på toppen her. Jeg ser du snakker om Matrix Reboot i chatten. Det er bare, jeg blir så oppgitt. Oppgitt? Hva er poenget med det, liksom? Matrix, hva for noe? Nei, det er spørsmålet. Gå til høyre. Det kommer en faktisk reboot av Matrix. De snakker om det. Ja vel. Ja, hvorfor det? Det er et godt spørsmål. Altså, Matrix 1 er jo en av tidenes mest perfekte filmer, liksom. Så skal de ha nye skuespillere og fortelle den historien en gang på nytt. Nei, jeg tror ikke han snakket om nye skuespillere, var det? Jo. Ja, men han... Keanu Reeves hadde sagt at han stiller opp hvis han... hvis The Wachowski Brothers, eller nå er det jo ikke det da. Sisters. Ja. De på en måte er med. Ja, ikke en reboot, tror jeg. Kanskje en ny film, da. Kanskje en ny, ny installment. Ja, det er det han har liksom snakket om før, at han gjerne lager mer Matrix hvis det er Wachowski-søskene som lager det. Men det har vært da snakket om nye skuespillere enn reboot. Samme historie enn nye skuespillere. Skjønner. Mm. Ja, vi kan ta de andre først. Oh. Hallo, Frida! Hallo! Hallo! Hello. Velkommen til stream! Takk, takk! Nei, vent. Åh, oh, yeah! Så det tok jo bare sånn her nok. Det ligger hun der og halvdauer. Hva gjør det? Ja, hun er jo det. Er det det hun gjør? Hun trenger jo liv, hun trenger jo liv. Det er det som er dealen her. Vi redder livet hennes. Herregud, dette er jo dramatisk. Ja. Wow.
Okay. Hva skal vi nå? Vi skal opp der, ikke sant? Der, sikkert. Vent da, hvis... Vent nå. Ja, hvis du tar den i kroken. Jeg skal ta den i kroken. Ta den i kroken på deg, sånn, vet du. Så snipper den. Yeah. Hvordan går dette her? Er dere flinke? Nei, det går jo unna, da. Vi er ganske flinke, ikke? Hardcore. Jo, men jeg skjønner ikke hva er dealen med den der snurretingen der. Nei, vi må snurre den da, på en eller annen måte. Hvordan skal vi få til det? Ok. Vet du, starte der. Jo, da ta og roter deg, mens du står sånn. Ja. Da. Jeg ser at Rune sitter i sofaen. Ja. Ja. Nei, da blir dette av hvis jeg gjør det. Mm. Jeg har en idé. Ok, ta så klipp det ene i hjørnet mitt. Hvordan da? Jeg gjør sånn. Klipp meg til liksom et pluss, basically. En pluss? Ja, ok. Som er cirka, hva heter det? Kvadratisk. Sånn. Og der, ja. Andre siden. Den latteren, eller den der... I know. Jeg tror jeg må finne det sånn. Oi. Ja. Å, herregud, dette er vanskelig! Sånn. Også må jeg være kortere. Sånn. Da måtte du ta toppen og bånd. Ok. Åja, nå skjønner jeg hva du skal. Skjønner du hva jeg tenker? Ja, jeg skjønner hva du tenker. Sånn, ja. Okay. Herregud, men altså, nå er det jo... Nå burde jo jeg rise etter meg. Ja, det burde du kanskje. Sånn, ja. Ok. Så vi går på høykant. Ah, vent da. Der, ja. Åh, oh, det er så klaus! Vent da, sorry. Sånn, ok. Hvis jeg klarer å liksom ikke... Jeg skal prøve å balansere deg. Ja! Det var en konge-ide. Det funket. Det var sånn, jeg skjønte ikke hva du ville først, og så bare, aha, det var det du ville, ja. Kom til slutt. Tinn. Det altså. Det her er gøy. Roger Union 2. Det er jo litt morsomt, da. Men jeg tenker sånn, er det morsomt mer enn en gang? Nei, det er jo et partyspill. Ja. Jeg tenker, når du kan det veldig godt, liksom, hva... Ja, når du vet hva du skal gjøre, det er begrenset hvor mange muligheter du kan gjøre det på. Da er det mer morsomt å se hva andre gjør og tenker. Ja, sant. Oi. Jeg har fått et interessant spørsmål fra Klonis her i chatten. Skal vi se. Ikke en hardcore gamer og veldig skeptisk til Bloodborne, siden det er så vanskelig, er spillet og tiden verdt det? Ja. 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 Absolutt. Det er ikke vanskelig. Det går helt fint. Jo, det er det. Ja. Det er vanskelig, men det er vanskelig på en veldig tilfredsstillende måte. Og man, ja. Man blir flinkere. Du må komme over en kneik, liksom. Alle, det måtte jeg i hvert fall. En sånn... Kommer en kneip. Kommer over en kneip. Eller en loff. Men når man kommer over den, så er det så tilfredsstillende. Og du har lyst til å bli flinkere, du har lyst til å lære deg det. Og det er, ja. Hell yeah. Står du på meg? Åja. What the boss man said. Det takker meg. Jeg hadde akkurat det samme issue med Bloodborne før jeg begynte å spille det selv. Hva er det du vil jeg skal nå? Bare sånn? Det er en kult der. Ja, Jeg ser jeg har fått et spørsmål fra Riser om jeg spiller Zelda. Da gjør jeg akkurat nå, så jeg klarer ikke helt å følge med like godt i chatten i dag som vanlig. Jeg har hatt så mye tid til å spille Zelda, så jeg må gjøre den når jeg har tid, og da var akkurat nå. Altså, oi sånn. Der. Cut me there. Skutt meg der. Right there. Åh, vent da. Og der også. Sånn, ja. Gjør hva jeg vil. Vent da, vi står under meg. Åh, ja, jeg ser hva du vil. Ja. Yeah! Sinnssykt. Sinnssykt fett. Kom igjen da, din grønne robot. Kom igjen, Lukas. You can do it! Yes! Kom igjen, din grønne robot. Ja. Din grønne robot. Med rosa hjul.
Støttehjul. Det er Fish Splash 2. Åh, oh, Fish Splash 2. Åh, oh, nei. Ja, da ble den videre eneren i stedet. Hvordan er det med deg, Frida? Hæ? Hvordan er det med deg? Jeg har noe hint. Jeg har nettopp kommet hjem fra bursdagsfeiring med sushi-buffet. Oi! Så jeg har spist så mye sushi at jeg har ikke planen om å bevege meg ut av denne sofaen her på ganske lenge. Føles bra. Det ser sykt godt ut. Sushi er det beste jeg vet. Da var nice, altså. Det er ikke det beste jeg vet, men det er noe av det beste jeg vet. Hva er vi skal? Hvor skal ting? Jeg skjønner ikke. De skal oppi der? Skal de ikke oppi der hvor jeg står nå? Ok, og så må vi... Hva gjør den her? Vent litt. Hva løfter den på? Ja, den senker den. Ja, ok. Vi skal få fisken oppi der. Så en må rulle mens den andre holder oppe. Da må vi ha en pluss igjen, da. Ja, kanskje. Den vil være plussen. Du er plussen, eller skal jeg være plussen? Jeg kan være plussen, ja, ass. Ok. Jeg kan pluss. Make me a plus. Your clothing plus size. Jeg liker at det er sånn rutenett i bakgrunnen. Ja. Som gjør det enkelt og liksom gjør det vannrødt og loddrødt og... You name it. Det var en stor bit. Hva er det? Vent da, tror du kanskje du må... Ja. Da. Og så må du dukke. Så det kilte, han bare. Bare. Mm. Okay. Daniel Tog lurer på, er det bare meg, eller ligner Dark Souls og Bloodborne litt på hverandre? Med andre ord, hva er forskjellen mellom de to spillene? Settingen, først og fremst, og så er det litt mer aggressivt kampsystem i Bloodborne. Så er det jo samme produsent, så det er jo ikke rart at... Nei, det er de samme folka som... Det er jo likt. På bak. Jeg prøver. Kommer du ikke gjøre det? Jeg prøver. Jeg bare prøver å gå litt. Ah, ja. Ikke så mye... Nei. Sånn. Herregud. Klipp! Nei! Jo, ja, det går. Greit. Ok. Jeg har den røde der. Og den grønne der. Og du må opp til bakken. Det holder med å slippe den, gjør du ikke? Jo. Jo, ok. Okay. Slett der. Se, jeg utrymmer. Og slipp. Slipp. Nei! Åh, jeg knota. Vent da. Dette var kjempegøy. Se hvordan... Kanskje jeg må stå. Come on, baby. Baby. Åh, so close. Holy crap. Herregud, jeg mister kontakt med den der stikka hele tiden. Ja. Den... Skulle det er Mac'en som står i veien? Lager sånn der interferens. Nei, men altså, det er tommeren glir av den her. Åja, ok. Kom igjen da, greenfish. Okay. Greenfish. Åh, tok lang tid å komme meg ut! Fader, assa. Fikk vi drittfisken i stedet? Jeg har den! Og årets mest passende og beste kommentar i chatten får vi nå fra Herr Krabbe, som kommenterer Holy Carp. Konge! Speedrun strats. Okay. Oh, ja, Holy Carp. Og så heter han Herr Krabbe, så det var også veldig morsomt. Det er veldig passende. Fisker på spillet. Klarer du å sjøfle de oppi nå, eller skal jeg kan gjøre det? Ja, det kan jeg prøve. Hvis du står der, så kan jeg gjøre det. Men var det ironisk det han sa om at jeg var veldig positiv? Ja. Oi. Hva da? Oi, nei! Ja, var det? Jeg er ikke så negativ. Jeg er det. Nei, det er flere som har skrevet Lars om en til Rune. De tenker på det bildet, tenker jeg, av meg der. Ja, bra. Bra. Ok, nå er jeg i cella, og jeg skal klatre opp en jækla fjellvegg, og så slutter det ikke å regne. Story of life. Slitsomt. Yeah. Det er god, altså. Jeg sier jo noe om livet mitt akkurat nå, og da er mitt største problem at det ikke slutter å regne i Zelda. Men det er vanskelig. First world problems. Ja. Hørte det regne hvis dere er plagsomt? Litt plagsomt. Ja. Ja, noen gang. Tingen er at jeg har jo satt og bål og greier, så jeg tenkte bare, hei, jeg kan jo bare sitte her og vente til det blir neste dag. Oi. Og så regner det da også. Åja. Ah, slutt å regne. Please. Ja. Stop raining, please.
Ja. Stop it, please. Da hvis jeg står på deg. Ja. Dere. Nei, men fader, det slutter jo aldri å regne. Jeg gir opp. Jeg går en annen plass. Raindrops keep falling on my rain. Du er ikke i Sora-området? Nei. Nei, du flytter. For det har ikke regnet her også. Ok. Ja. Det er jo blå himmel, jeg synes fan. Jeg okay. Vet, har en idé. Jeg må klippe deg i ræva, eller du må klippe deg. Ja, det er det jeg tenker. Ok. Du må klippe deg i ræva. Du må liksom, du må gjøre sånn. Ja, skal jeg gjøre sånn? Ja. Ouch. Klipp meg i ræva. Took jeg bort Raven. Raven? Skills power loop på hvordan det går med akvariet mitt, som jeg snakker om i tid ut i det. Jeg kan si at det går egentlig veldig bra. Jeg har en liten, for deg som er interessert, så har jeg en liten algeoppblomstring som jeg holder på å ta knekken på. Men alle rekene, Sassy Svensen, alle fiskerne er happy. Hva har vi gjort? Feil? Nei, har du ikke gjort feil? Følgelig, jeg ser det nå. Ja. Ja, men da har vi forberedt da. Ja, sikkert folk i chatten som sa det før oss. Hvorfor er det de? Da var det. Bare lol. Ja, kanskje vi må ha omvendt? Nei, vi må ikke ha omvendt for det. Oi. Kanskje. Jeg kan ta den der. Nei. Ok, sånn er det. Ja. Åh, det er så... Det er ikke sånn... Det er så vanskelig å si det! Der. Sånn. Yeah! Ja, det gikk! Åh, surfbølge! Ja, surfen, dude. Mm. Oi, jeg bare... Klipp meg i ræva, Carl 20. Jeg håper det spillet her får en delse, som er... som er Genital Jousting Edition. Ja. Klipp penis. Genital Clipping. Mm. Og der er hun her igjen. Synes jeg ser det for meg, liksom. Det er hun, ja. Men vi vet ikke hvor... hun skal bare ha den, kanskje? Fjern forhuden på denne penis. Yes, sir. Snipper bris? Nei. Må du rulle tilbake og klype, så skal jeg ta klippe. Åh. Oh. Yeah. Snipper dicks. Hva husker jeg ned? Snipper dicks! Hva skal du da? Fantastisk. Åh. Oh. Dagen veldig... Make it happen, video game designers. Det burde være bildet av Frida og Ru og Svensen også. Men, ja. Ja. Han lager det. Lutten, ja. Vi vil også være med å leke. Ja. Hun skal få begge to, så hun må jo havne liksom i midten. Ja, hun må det. Midt i mellom. Hun må liksom... Nei, vent da. Jeg har en annen plan. Ok. Ja. En plan. Nei, men ikke særlig. Så du øynene hennes når du gjorde det? Nei. Nei. De var litt sånn... Er du klar for planen? Ja. Jeg er veldig glad til det dere ekka de etter Sassy Svensen, altså. Jeg er veldig glad for det. Ah, du er sånn... Ja, du, den er... Vet du hva? Når vi satt på stream i går, så var han fremme et lite sekund. Så jeg tenkte jeg skulle bare finne... Han skulle komme lenger frem, og så skulle jeg vise ham på stream. Men så gikk han og gjemte seg igjen, og det var litt trist. Åh, bare genert. Ja. Jeg skal bare lage en sånn liten. Da viser seg også at Sassy Svensen er jenta, borte, og skal snart ta må... kids, forresten. Åja! Oh, jeg kan bare lage en sånn liten. Ja, da kan du se. Ja. Jeg har alltid vært litt femi, altså. Det er helt greit. Det går fint. Du klarer ja, å leve med... Ja, det er innenfor. My spirit ja, okay. Animal is a chick. That's well in for. Oh. Jeg skal sende deg bilder når han har fått egg. Men ja, jeg ser det in making. Hør, den biten der, nå var det veldig Super Mario 2. Okay. Ja, kanskje. Jo. Det er et eller annet Super Mario 2-musikk ja. Over denne musikken, altså. Tøyre, tror jeg. Ok, er du klar? Jeg er så klar. Oi, der da. Sting. Moment of truth. Ah. Tiden står liksom opp. Ok, men hun... Ok, hun respawner. Ok, så hun må ikke ta begge på igjen. Det hjelper jo. Det hjelper litt. Da kan vi jo... Ja, det kan vi ikke jo. Vi må prøve. Oi. Klarer å gjøre bakken. Oi.
Veldig bra klipp. Never mind. Vi må ha et litt større hopp enn av dere, ass. Ja, det er ikke sikkert vi må ha hoppet likevel, hvis vi kan ta en to. Hva hvis du får en til å treffe litt midten der? Midt mellom, så du får begge to samtidig. Ja, kan hende det går. Jeg har trua. Ok. Oi. Jeg tar. Jeg først tar det sånn veldig. Oi. Sånn. Sånn. Får jeg ta rulle? Få det til å rulle? Bare for å få det til å rulle. Rulle den ut med, et cetera. Jeg må rekke med alt jeg kan, liksom. Kanskje ja. Lenger opp. Jeg må litt lenger opp. I really make the relationship work. Det er så langt jeg er villig til å strekke meg for, ja. For deg. Vel. Ja. Så bra. Ja. Enda litt. Så nå har jeg strekt meg. Åh, herregud! Hvorfor vil du ikke bevege deg? Herregud, det er akkurat ikke. Du må bare klippe... Dammit! Det må jo gå. Du som har blitt PT og sånt, Lars, er det dette man kaller CrossFit? Kanskje du må sette deg opp enda. Går helt... Sånn, ja. Ja, nei, dette er ikke helt... helt CrossFit, men... Sablasen nærmest, jeg. Vet du hva? Jeg har prøvd CrossFit, og det... Herregud. Det er slitsomt. Kommer ikke høre. Nei, hvordan skal jeg... kanskje ræva? Ja, hvis du tar sånn, ja. Med røven. Med røven. Der. Ok. Og saten røven. Ah. She's moving. Moment of truth. Nei! Jo, men det går bra. Jo, for nå kan du klippe... Ja, nettopp. Ah! So close. Du må ikke klippe for min, da. Nei. Plutselig så bare... Sånn. Bra. Nei. Det går ikke. Make the magic happen. Det er bitt litt til, liksom. Det er snakk om... Du må... Kom igjen, little old lady! Ja! Yeah. Yeah. Hva må jeg hoppe? Ah, CrossFit Level Up Edition. Det hadde vært fett. Det hadde vært fett. Det hadde vært veldig morsomt. Ah. Det hadde vært morsomt. Fordi... I nøyaktig 3,5 sekunder. Oi. Ja, det er tøft, altså. Fy fader. Det er når vi prøvde det, så jeg trodde jeg skulle dø. Jeg hadde sikkert blitt sint før lenge. Altså, jeg er jo ikke i form til det her! Det som plager med CrossFit, det er at de som driver med CrossFit, de er jo like gærne som veganere og... De snakker jo ikke om annet enn at de driver med CrossFit. Synes jeg du... Er du litt sånn hashtag not all vegans, altså, men... jo da, men... Hashtag not all vegans! Åh, hun har motor på! Ja, hun har det. Ok, jeg tok den nesten da. Nei, din, no! Kom igjen da! Kom igjen. Hva er det? Litt, fart in that rub. Litt fart in the rub. Der, ja. Kom igjen! Bra! Det er bare snakk om en liten dutt på toppen her nå. En liten dutt. Oi. Da kanskje bare ta den. Oi. Skal vi bare gjøre sånn? Ja, gjør det. Gjør det. Gjør det. Gjør det. Gjør det. Yeah! Ja. Ah, føler vi oppnådd noe sammen i dag? Ja. Hele... Det er 25 minutter igjen, skal vi... Ja, one to switch. One to switch, ja. One to switch. Neste er Silly Sam. En, to bryter. Ja? En, to bryter. Oi, en, to okay. Bryter. Hvordan gjorde du det? Ja, det var en sånn capture-knapp. Det er du som har. Det var det. Home-knappen. Det er det one to switch. One to switch. Da kan du gjette mange gitter. Ja. Er det sånn? Det er sånn. Her? Ja. Og så vil jeg melke kua. Skal jeg melke kua? Yes! Fordi... Masturbation game. Nei, jeg har lyst til å melke kua. Det har jeg erfaring med. Jeg har melket ku. Er du klar over hvor vanskelig det er å melke en ku? Nei. Ja. Melket ku? Nei, det er ikke dritlett. Du må fader meg ta i, ass. Det er sånn... Squeeze! Squeeze! Det føles som det dreper den kua. Jeg blir sånn her, kan jeg ta i så mye, liksom?
Se så glad de folk her. Du har tatt litt veldig mye i her, Lars. Siste jeg prøvde var det. Ikke så... Nei, kanskje det var noe spesielt da med de kuene, det vet ikke jeg, men de var ganske sånn, hun kona på gården og sånn. Så jeg bare ler av det greia her, hva er det her? Jeg klarer bare å se på det greia her. Kostymene følger ikke med da. Skal vi være sånn? Åh, du skal barbere deg? Ja. Ikke hvor mye av dette er som er spill, kanskje alt sammen er spill. Hva er det her for noe liksom? Hva er det de gjør? De sverder. De sverder. Ja. Oi. Oh, jeg liker han står i liksom... Ja, han var klar. Men må jeg trykke? Sikkert? Jeg trykker, ja. Ja. Jeg vet ikke hvor lang tid det er. Kanskje resten av skruen er bare å se på de der. Ok. Men da må vi... Hvis vi skal spille noe sånt da. Ja. Oi. Ok. På right side, det er du. Skal jeg reise meg opp da? Da synes vi ikke på kamera da. Kanskje vi kan sitte? Tror du ikke det går? Ja, jeg er i hvert fall på right side. Ja. I'm on the right side. Sikker på at det bare er kul, Lars. Nei, det kan hende bare noe annet. Er det den? Kanskje? Try shaking your Joy-Con. Oh, shaking. Ja, du måtte bare så opp han, mannen. Okay. Jeg fikk lov å være dama. Ja, bra jeg var mannen jeg fikk bruse opp. Oi. Er det random? Det er det. Ja, det vet vi. Jeg vet ikke. Ok, da. Kommer det en lyd? Ja, er det ikke det du gjør, Rune? Eller shaker de kontrollen? Hva er det for noe nå? Quick draw? Det er quick draw. Men vi må jo stå hvis vi skal gjøre det her. Dere må ha den rett ned på siden. Og så må dere peke på den andre og trykke av. Ok, vent da. Ja, det kan gå. Sett L. This town ain't big enough for the both of us, man. Quick draw. Da høres vi ikke da. Nei. Ja, da får det bare... Sånn kanskje. Ikke superbra lyd, men... Altså, med den der brusen. Ok. Ok, hva er dealen? Er det? Ja, sånn, ikke sant? Hvordan skal jeg holde den da? Bare trykke, hva skyter jeg med? Den der? Ja. Bjerkeli skriver, nå skal jeg jage Carl fri på stream. Ja. Du, Lars. Nei. Nei. Avslått på stream. Look each other in the eye. Nei? In the eye. Det ene øyet. Begge eye. Ja. Men shaker den? Eller en lyd? Jeg tror den shaker. Ja, det kommer en lyd. Den sier draw. Da må alle være stille. Fire! Dammit! Nei, du nå. Ok? Jeg tror det. Woohoo! Jeg trodde jeg vant. Det ser som han. Se reaksjon. Ja. Play again. Og jeg hadde fin video. Ja, kjøp på. Det var... Jeg synes ikke... Quick draw. Det er ikke bra. Ja, det er sånn. Lower your guns. Face each other. Ready. Steady. Fire! Ja, vi er akkurat sånn som de folk der. Nei, hva? Sitter du ikke motsatt av dagen som jeg ser på skjermen? Det er så kloss! Sykt kloss, da. Skal vi prøve med han? Vi var mye kjappere enn i stedet, begge to.
Ja. Men ser du begge skyter lavt? Ja. Skyter jo. Ja, jeg får vondt i knærne av å stå sånn. Ja. Sånn. Nei, tusk. Og jeg må vil liksom... Da får jeg sånn. Nei, tror jeg. Ta ballene. Ballene? Det er ballene. Hæ? Ah, ja. Ja. Det er greit. Titti? Ready? Start! Hæ? Ja, nå må jeg feste den. Ready? Start! Skal jeg grabbe? Å ja! Du skal grabbe den! Ja. Ok, så skal jeg gjøre sånn. Du holder å smelle kontrollen sammen, hvor du tykker. Oh. Nei, du har vært sånn. Akken for... Greit. Hold your Joy-Con in one hand, and bring your hands together to catch the sword. Sorry hvis mikrofonen blir sånn dårlig lyd og sånn, men... Feil arm. Hold your Joy-Con in one hand, and bring your hands together to catch the sword. Hva da? Hold your Joy-Con in one hand, and bring your hands together to catch the sword. Ja, det skal sånn. Nei, Marie. Nei, det er. Left swings first. Jeg skal slå. Yeah. Ready? Start. Nei! Ja, du klarte det. Jeg mistet kontrollen. Jeg har gått ned og festet i hånden. Ready? Er du med nå? Ja. Start. Ah, du klarte det. I got it. Switch. Ready? Start. Det er det utrolig som du liksom skal sitte og se på. Du prøvde å lure meg med andre hånda, vi lurer ikke meg, ass. Herregud, the silence, bare blir bare sånn her. I know. Start. Å, det var så casual, det var så casual. Var så casual? Switch. Ready? Ja. Jeg klarte en gang. Start. Komma. Oh, fy faen. Nice. Switch. Ready? Start. Det var veldig kjapt. Nei, jeg er slutt. Jeg bare tenkte bare om jeg vil gjøre det en gang, ja. Så jeg bare... Nå spiller jeg igjen, da. Det var litt lett å fange. Han hadde bare to tisker. Okay. Åh, table tennis! Det er gøy! De folka. De folka! Jeg er så glad i det. Fanser. Jeg skal zette her. Sånn der. Så mye knapper å drikke! Table tennis. Down. Down. Fort. Be mindful of your surroundings and stand far enough apart so you don't bump into anything or each other. Grisegutt. Face each other. Start. Left player serve. In. Oh, ja. Oh, ja, okay, vi er i gang. Ja, veldig. Right player serve. Greit.
Det er ballen? Jeg så ikke meg. Left player. Left player serve. Net. Point. Left player. Tun. Right player serve. Net. Point. Left player. Left player serve. Oh, this was insane. Damn on this serve. Net. Left player. Match point. Too soon. Right player serve. Oh. Net. Point. Right player. Det her føles helt merkelig. In. Point. Left player. Left wins. Det er frameraten, så er det jo fantastisk. Bare liksom... Ja. Skal du noe annet da? Ja. Alle? Holy room. Face each other. On your marks. Get set. Her kan vi ikke gjøre noe. Det er ikke å stå og løpe. Holy bare gjør sånn her, litt troll. Jeg skulle gjøre det. Ja. Så er det vi vet hva jeg skulle si da. Ja, fort mange ganger etter hverandre. Til du flagget. Til du får flagget til topps. Til du får flagget til topps. Vi prøver. Vi prøver. Let's go. Run hard and raise your Joy-Con when you feel it vibrate. Face each other. On your marks. Get set. Raise your Joy-Con. Oh yeah, this could raise the flag. Let's hear it for our winner. Raise the button. Ikke fang flag. Hvor mye var det? Er det feil? Ja, de er kameramikkene. Vi prøver igjen til, da skal vi liksom... Dette er jo seriøst dritbra sånn der spillgreier ting da. Altså, no joke liksom. Det er nok kanskje det. Nei. Hjelper du hvis du liksom... Cross microphone? Det der blir litt vanskelig, men... Blir fort litt dårlig. Hvis du drar mikken litt lenger bak, så den catcher deg. Ok. Veldig stille fra resten. Ja, er du der? Ja, det er bare fascinerende å se på. Det da. Sånn.
hvert av dere må. Det er jo litt sånn. Det er ikke helt perfekt, men... Det er lang. Det har vært kjempegøy. Det er liksom, jeg føler meg litt hjemme. Ja, du er liksom litt i form. Straight punch. Straight punch. Okay. Og her kommer vi til å slå hverandre. Ja, det er farlig, ja. Face each other and get ready. Try and punch faster than your opponent. Fight! Uppercut! Ja, hva var poenget? Uppercut! Straight! Uppercut! Hook! Uppercut! Straight! Hook! Hook! Uppercut! Hook! Nei! Straight! Hva er den tredje? Rapid fire! Keep it up! Punch, punch, punch! In a real match, here's how it would have looked! Uppercut! Det er sånn puncher på oss. Straight! Hook! Hook! Var det sånn replay av det? Hook! Straight! Rapid fire! Ikke det høste meg for slutten! Det var jo 6 poeng da. Gotta go fast. Alright, now the... Hva kan sier straight hook? Nå, vet du, nå... Oi! Happening. In the void. Oi! Shit! You've unlocked all the games. There's also a new style of gameplay to check out. I hvert fall er sikkert sånn her random. Now play team battle. Join the right or left team and challenge your friends. Melke kua. Ja. Skal spille melke kua, så må du spille ballene. Ballene? Hva gjør du da? Det er sånn at du skal føle hvor mange baller som er i... Åja! Da må man ikke se skjermen da. Eller... Counts. Ja, du kan se skjermen. Tilt your Joy-Con and it will vibrate. Like you're holding a box with balls rolling around inside. Han er dritkonsentrert! Ja, ikke viktig livet av. Hva har de som ønsker å få betalt for dette her? Tror du det? And set your Joy-Con down. Jeg tror de bare har vært veldig flinke med castinga. Det er massevis av vanlige folk som står i sånne castingbøker. Kona mi gjør det, for eksempel. Hun har vært med på et par reklamefilmer. Ganske godt betalt, men det er jo ikke, dette er jo ikke kjendiser, ikke sant? Så det er ikke 10.000-vis av kroner, liksom. Hatsja. Jeg har veldig peiling på. Gud, det var dritkjøtt! Rimestykker. Ja. Nå er det bare 6 minutter til jeg kan spille Bloodborne. Da sitter jeg og tripper hele kvelden, du. Jeg har det. En av oss, en av oss. Set your Joy-Con down once you've made your guess. Lagde meg middag og greier og satt og koste meg med dagens filmetull. Ok. Jeg har ikke fått sett de forrige enda, eller 203 har jeg faktisk ikke fått sett. Det var overdravelt. Jeg vet ikke, på YouTube jeg gleder meg til mest om den. Det er koselig å høre, Sonsen. Det bare smitter så utrolig, den der... Altså, det er den der... Jeg har vært der. Ja. Det er så gøy å se noen andre bare reagere med den pure gleden da, som man selv har sittet med disse spillene her. Vi har allerede spilt i neste ukes episode. Jeg har det alt, ja. Ja, så den spilte vi inn på
tirsdag kveld, faktisk. Det går nok. Blir du veldig spoiler og spør hvor du er henne? Jeg er ganske mot slutten. Jeg har kommet til de områdene som holder på med nå, det er Kanehurst. Ja. Og Upper Cathedral Ward. Og Nightmare... Det dritavspyrt! Men... Den andre Marius-plassen. Ja, stemmer. Ja. Det er de tre jeg liksom... Etter Reborn. Nettopp. Ja, stemmer. Kult. Da er du på de kulere stedene i spillet. Men... Ja, det er ganske vanskelig nå, altså, men det er utrolig kult. Jeg synes... Castle Kanehurst, en sånn artig... artig digresjon fra resten av spillet. Mm. Han kicker assen min, den bossen der, men... du er hos... Jeg er på taket. Ja, riktig. Han er også litt sånn som Gascoigne. Han tar du ikke enkelt første gang. Det skjer bare ikke. Nei, det verste var at første gang jeg var på den, så fikk jeg ned på sånn 10%, 5-10% helse. Så det var... Så... Jipp. Skå indianerne til, som måtte si. Det er liksom som regel alltid en bagatell som kaster deg helt av gamet når du begynner å gå kjempebra. Sånn enten til at du faktisk anerkjenner det, sånn dette går kjempebra. Mm. Så blir du enten litt cocky, eller at du begynner å bli litt gira, så du får enda litt mer adrenalin enn det du egentlig trenger da. Og så bare failer du en gang, og så er det en hel serie. Så kommer en liten F-ork, og så... Ja, det er jo to baller. Grr. Det var dritt vanskelig. Det HD-greiene. Det er kult, da. Det er veldig kult, men jeg klarte ikke å føle det. Det er en wild guess for meg, ass. Er det? Ja, jeg har klart det. Jeg skjønner jo nå hvordan to føles ut, men det vi gjorde føltes ikke ut som to. Det er sånn... Utom dette er sikkert dritbra for blinde. Det tror jeg. Fordi jeg er mer sansen, liksom, seriøst. Tror jeg. Kan man, eller? Ja. Jeg prøver med i dag. Oh, yes! Noen der som spør om, siden du snakker om Soul-serien. Carl? Noen har spilt Salt and Sanctuary. Vurderer dere å kjøpe dere ikke? Det er jo kult det også, da. Det er jo 2D Souls. Mm. Jeg har hørt mye bra om det. Veldig annerledes. Veldig simplifisert, sånn sett. Men det er jo helt klart samme oppskrift. Og det funker bra. Det eneste jeg ikke liker med Salt and Sanctuary, det er faktisk designet. Jeg synes ikke det er noe pent. Nei, det er ikke noen super stil på det, synes jeg. Veldig kule verdener og kulissene og hele pakka, men selve figurene synes jeg ser litt for dokkaktig ut til å være estetisk pleasing. Begge to. Barn som velker. Herregud. Ja, må jeg gjøre noe spesielt? Face each other and get ready. Det er ganske sånn rart. Og Armliot. Da var Bloodborne var mer eller mindre perfekt spill til å begynne med, så bare gjorde DLC-en det til det perfekte spillet. Så expansion til Bloodborne var kjempebra. Jeg skal ta den også i filmet til. Den er vanvittig bra. Som alt annet sier. Altså, nå er det bra på skjermen her. Ja da. Er det bare en... Oi, se det! Det var et super absurd syn å komme til. D-cups! Det er 10 cups of milk. Look at your hands as you milk. Nei, jeg vil ikke. Look at your hand, now back to me. Look at your hand, now back to me.
I'm on a boat. Sadly, your hand is to me, but you can't return. Å, herregud. Jeg har ikke tenkt det. Men det her med liksom, det skjønte ikke det med... Nei. Ta på den. Ta på den. Mye rart som blir lagd. Først toppen, og begge, og så bånd, tror jeg. Toppen, begge. Det som har ned. Og det betyr at du må svært trykke begge, da. Svært passende at det kalles ja. For Joy-Cons, sier Superhalsøtten. Ok. Jeg føler liksom jeg har sett litt av dette her før, for jeg føler det var en del sånne minigames som var ganske like i Rayman Raving Rabbids. Det var mye sånne absurde minigames. Ja, det er sant. Det er jo skulle du melke noen kyr en gang. Sånne cola-risting i Mario Party og sånn. Ser ut som du gjør noe helt annet. Lars drar å slikke seg ut. Kom igjen, Carl. Kom igjen. Er du klar? Det sykeste er vel at dette spillet koster 500 kroner, siden de rammer. Det er litt sykt. Ja, det er alt for mye. Å, nå skal det være helt. Det der burde jo være å ta inn konsolen, spør meg. Det burde være. Ja, vi snakket om det. Jeg vet ikke om det lønner seg, det melker sakte eller fort. Nei, tydeligvis. Hva faen er det? Jeg klarte jo ingenting. Call me the milkman. Hva sa du? Vi vet hvem som har gjort forhåndjobben på forhånd, for å si det sånn. Jeg ville bare ikke snakke i munnen på de andre. Nei. Vi snakket om den perfekte måten å løse dette på. Det hadde jo vært å inkludere de første spillene, som er de første som er låst opp. Det ligger på konsolen, og så kan du kjøpe resten. Ja, det kunne vært en fin måte å gjøre på. Det er vant det er, da. Kan du møte consumerism på halvveien? Baby. Ja, aner ikke hva baby er. Nei, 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 jeg vil ikke spille det her. Jeg hørte det veldig rart, the baby. Hold it, Joey. Wizard. I'm a wizard. Seriøst, ja. 3, 2, 1, wizard! Jeg ser for meg at 1-2 switch og et par kalde innapors, det er en spennende kombinasjon. Åh, da har det vært, da blir nok mye latter av, tror jeg. Persons. Bare alle parten spiller på rekordad. Det er også Dance Dance Revolution, Sing Star, you name it. Han der, hvis du gjør det der, så blir det som skal legge på de der, hvis du gjør det der, legge på sånn greia. Det er liksom veldig dårlig grafikk, som bare liksom, er en duell, liksom. Bare paint and bli. Ja. Be mindful of your surroundings, and stand far enough apart so you don't bump into anything or each other. Spin your Joy-Con to charge your wand. When you hear the cue, thrust your wands at each other. 3, 2, 1. Charge your wand. Wizard! Please, gi en spell samtidig, sier Grunnes. Ja, men må du trykke? Kom igjen! Ta spill, stå! Her må vi... Alle ikke sammen! Vi har i gang, ja, ok. Det skjønte ikke jeg litt. Men ok, greit. Ok. En til. Ja. Stakkars disse som går litt på denne streamen, sier herr Krabbe. Hm? Ja, dette. Nei, herr Krabbe sier stakkars disse som går litt på denne streamen. Det er litt av en stream. Dette er høykvalitetshumor. Jeg er så glad jeg rakk hjem til dette her. Dette er en opplevelse. Ja. Be mindful of your surroundings, and stand far enough apart so you don't bump into anything or each other. It's Leviosa, not Leviosa. Oh, Leviosa. Oh. You're a lizard, Harry. When you hear the cue, thrust your wands at each other. Accio, Bob. 3, 2, 1, wizard! Vet ikke om jeg har det riktig. Ikke er det! Åh, ah, herregud! Jeg vant! Nei, nei, nei.
Nei. Ja, ok. Jeg bare klarer ikke å skjønne når vi liksom skal, når er det jeg må kontre? Ta klokka fem over tiden forresten. For det er ikke sånn, vibrert i hele tiden, så er det sånn at jeg skriver på Bloodborne. Gjør det. Mm-hmm. Ja, klokka er over tiden. Ja. Nei, det var synd. Vent da. Jeg sitter på her med det. Veldig sånn, nå har ikke jeg blod i. Nei. Takk for at dere så på denne streamen, folkens. Hurra! Det var spennende å prøve One to Switch. Har du aldri prøvd det? Nei, ikke noe annet enn på der dere var. Har du spilt det, Rune? One to Switch? Ja, bare da vi på den greia i Sverige. Mm. Riktig. As if you were playing pool. Wizard! Ja, det var det for i dag. Takk for at dere kom, folkens. Og så ses vi neste gang. Det skjer noe gøy. Jeg har skikkelig vondt i beina nå, altså. Nå må du sitte og spille det her. I hvert fall ikke på gulvet. Det er vondt. Men ja, vi ses! Jeg er bort der og slå av, så du kan underholde inn det, Lars. Jeg gjør det. Jeg skal fighte meg selv. Vi skal se over den videre. Ja. Ha det! Ha det, Jan!